Hei! I denne filmen skal vi vise hvordan du kan gjennomføre et systematisk søk med emneord i databasen SINAHL. SINAHL er den viktigste fagdatabasen for sykepleie, og er også en god kilde til kvalitative studier. SINAHL er en av flere databaser høyskolen har tilgang til fra leverandøren EBSCO, så filmen vil også hjelpe deg hvis du skal bruke andre databaser fra EBSCO, for eksempel ERIC, Sportdiscus eller Greenfile. Du vil kjenne igjen framgangsmåte for søk og avgrensning og håndtering av søkeresultat. Eksemplene i denne filmen er imidlertid hentet fra SINAHL. Når du ikke er student ved Høgskolen i Innlandet, vil du fortsatt ha tilgang til SINAHL gjennom helsebiblioteket.no. I denne filmen vil jeg bruke spørsmål om fysisk aktivitet hjelper mot depresjon, og jeg antar at det allerede er brukt tid på å dele opp spørsmålet i elementer og å finne aktuelle søkeord, for eksempel ved å lese sammendrag og referanseliste i en artikkel om temaet. For å gjøre et søk etter systematiske prinsipper er det viktig å bruke emneord. Emneord samler artikler som handler om det samme. Det vil si at vi også fanger opp artikler hvor forfattere har brukt synonyme begreper i søket vårt, og vi slipper å tenke på entall- og flertallsformer av ord. Emneord er et viktig verktøy i alle fagdatabaser. Emneord for medisin og helsefag kan vi finne via ressursen Norske Mesh i helsebiblioteket, eller vi kan bruke fagdatabasene for å finne emneord direkte. For å finne databasen SINAHL kan du gå til bibliotekets hjemmeside og få en oversikt over alle databaser via denne lenken «Databaser», men du kan også gå til «Fagsider som vi har laget for ulike studier», og deretter velge «Helsefag». Her vil du finne databasen SINAHL under flere baser som du kan bruke som gjelder artikkelsøk. Og her ligger det også en veiledning som kan være nyttig å se på når du skal gjøre søk i databasen. I SINAHL finner vi mulighet for å gjøre søk på emneord i menylinjen under SINAHL Subject Headings. I andre EBSCO-databaser så vil du også finne en inngang i menylinjen, men den kan hete Subject Headings eller den kan hete Thesaurus. Klikk på denne inngangen og skriv inn et aktuelt søkeord. I vårt tilfelle kan Physical Activity. Når jeg da klikker på Browse, kommer jeg inn i en indeks hvor databasen foreslår emneord som jeg kan være interessert i. Og her ser jeg at Physical Activity er et emneord i SINAHL. Og da er det viktig å klikke på emneordet for å se hvilken sammenheng det står i. Her kan jeg se at physical activity er et emneord som er underordnet human activities. Noen emneord har plusstegn foran seg. Det betyr at her finnes det også underordnede emneord, og du kan klikke på plusstegnet for å se hvilke underordnede emneord som finnes. Fordelen med å gå inn her er at en får se andre emneord som kan være aktuelle, og i mitt tilfelle så blir jeg interessert i exercise. Det kan være lurt å gjøre dette i to omganger, altså at jeg neste gang går og gjør et søk på exercise, fordi jeg da senere får mulighet til å kombinere ordene uavhengig av hverandre. Det som ligger i SINAHL, det er også såkalt scope notes, som definerer begrepene. Og her ser vi, når jeg klikker på Physical Activity, så får vi beskjed om hvordan emneordet defineres og brukes i denne databasen. Så dette kan være lurt å kikke på. Hvis jeg vil gjøre et søk på Physical Activity, setter jeg en hake foran emneordet og klikker deretter på Søk database. Da kommer jeg tilbake til startskjermbildet. Og jeg ser at det er 41.299 treff i databasen på artikler som da bruker emneordet physical activity. Nå vil jeg gjøre en runde til i emneord for å gjøre søk på exercise. Jeg klikker på subject headings, skriver inn exercise i søkefeltet,
og trykker på Browse, eller jeg kan også trykke Enter. Exercise er, som vi så i sted, et emneord, og jeg klikker på det for å se sammenhengen det står i. Og her ser jeg nå alle underordnede emneord under exercise. Jeg vurderer at jeg vil ha med trening i problemstillingen min, at jeg er interessert i artikler som bruker emneordet exercise. Men det jeg også kan gjøre, og som er en veldig kraftfull måte å søke på, jeg kan sette en hake under explode. Det betyr at jeg søker på artikler som har emneordet exercise. Jeg søker også på alle de underordnede emneordene. Altså for eksempel det som har med aerobic å gjøre, eller ryggtrening, osv. osv. I kolonnen ved siden av så har jeg også mulighet for å sette en hake. Det betyr at jeg i så fall sier at exercise må være et hovedemne i en artikkel for at jeg skal være interessert i å få den med i resultatlisten min. Når vi skal kombinere flere søkeord med hverandre, så gjør vi innledningsvis ikke en sånn vurdering. Så jeg er fornøyd med å søke på exercise og alle underordnede emneord. Og da går jeg igjen og sier søk database. Den andre delen av spørsmålet mitt handlet om depresjon. Jeg går igjen til subject headings, skriver inn depresjon, trykker på Browse eller trykker på Enter-tasten på tastaturet mitt, og så går jeg inn i emneordet for å se sammenhengen det står i. Og her kan jeg se at depresjon som emneord både gjelder disorders, og det gjelder følelsesmessige symptomer. Og her bør jeg da tenke på hvordan jeg har definert depresjon som en del av spørsmålet mitt, og hva jeg er interessert i å få med. Og jeg bør da sjekke scope note. Når jeg har satt en hake og eventuelt valgt å inkludere underordnede emneord, så trykker jeg på søk database. Nå har vi gjort tre søk, og det kan jeg se her i søkehistorikk. Det første vi gjorde var å gjøre et søk på emneord physical activity, deretter søkte vi på exercise, og nå til slutt søkte vi på depression. Og det jeg ønsker å gjøre nå, det er å slå sammen disse søkene. I Signal så er det lurt at det ikke står tekst i søkefeltene her når vi begynner å kombinere, så enten kan jeg fjerne teksten ved å slette den, eller jeg kan trykke på clear her. Det jeg vil gjøre først, det er å si at ja, jeg er interessert i artikler som bruker emneordet fysisk aktivitet, eller om de bruker emneordet exercise og underordnede emneord, så er jeg også interessert. Så vi har med begge deler. Da gjør vi et søk med or. Da har vi fått nå 147.610 artikler. Og nå vil jeg se hvor mange av disse 147.000 handler om depresjon. Igjen så bør jeg fjerne det som står i linjene her. Nå vil jeg kombinere depresjon og disse 147.000. Og nå avgrenser jeg og trykker på end. Da er vi nede i 3720 treff. Det er fortsatt alt for mye å gå gjennom, men jeg skal vise dere noen avgrensningsmuligheter som ligger i Signal. Det ene er å avgrense på år. For eksempel si at vi er interessert i siste 10 år. Jeg kan dra denne hendelen, eller jeg kan skrive inn 2010 i søkefeltet. Da er vi nede i 2774. Jeg kan si at jeg kun vil ha academic journals, det er de som da i hovedsak bruker fagfellevurdering. Da er jeg nede i 2410. Det ligger flere avgrensningsmuligheter ute til venstre. Jeg har muligheten for å avgrense på kjønn, på aldersgruppe, språk osv. Men det vi ser er at her er det veldig mange treff. Så kanskje ønsker jeg også nå å prøve å se bare på artikler som handler om fysisk trening og depresjon. Jeg kan prøve det og se hvor mange færre treff jeg får da.
Jeg får et mindre utgangspunkt, og jeg kan da avgrense igjen på år, si 2010 til 2020. Da er vi nede i 1711, og jeg kan si at jeg bare vil ha academic journals, for eksempel. Sorteringsrekkefølge og antall treff per side kan endres på. Nå er det relevanse som er sorteringsrekkefølgen, men vi kan også si at vi vil ha de nyeste artiklene øverst. Jeg kan også si at jeg vil vise hvor mange artikler jeg vil se per side i treffet. Når en går gjennom en treffliste, så kan vi lese abstract ved å holde muspekeren over ikonet med forstørrelsesglasset. Det kan hjelpe oss raskt å finne ut om en artikkel er aktuell for oss. Hvis vi ønsker å skrive ut eller eksportere en artikkel, så klikker vi på ikonet med plusstegnet. Da får vi lagt referansen i en mappe, og mappen finner jeg igjen øverst i menylinjen til høyre. Her vil alle artiklene jeg merker på denne måten legger seg. Hvis du vil lagre et søk, eller ønsker at artikler du har merket skal være tilgjengelig neste gang du går inn i Signal, må du registrere deg og lage en bruker i databasen. Og det gjør du ved å klikke på Sign in. Gevinsten ved å jobbe systematisk er at vi får et klarere bilde av hva som finnes av relevante artikler, og det er lettere å justere strategien underveis. For eksempel ved å legge til nye aktuelle søkeord, eller å legge til et ekstra element. Og du kan se på bibliotekets sider for å finne flere filmer om søk.